Jeg vet celletallet kommer til å stige litt, men jeg mener at geitene, det at jeg kan få lov å ut i sola, leke seg i snøen, det er godt. Jeg gjør det ikke hver dag, men nå ifra mars, april, mai, da får jeg ut i hvert fall en gang i uka. Det gjør også at klauen blir litt mjukere, så da blir det naturlig slitasje på klauen. Trivsel for dyra ute er helt topp.